No, I'm going to play a melody for you on this flute. Okay? I play with my nose. Everyone who just love that song, please thumb up and subscribe my channel. Thank you for watching. Hallo folkens, ja, jeg vet hva du tenker. Du tenker, hva i alle dager er det jeg så nå? Og det kan jeg fortelle deg, det var en av mine aller første videoer på YouTube, og den kom på kanalen 123HSMK321. Det er da basically en av mine første videoer, så det er ikke så mye å skryte av. Men jeg synes den er veldig morsom, så derfor tenkte jeg å legge den ut sånn så dere også kunne se den. Nå som vi først er i gang, så kan dere jo godt få se en video til. What about Mario Kart? Let's do it! What about a gun? It works! That gun was nothing. Watch my shotgun. Whoa! It works! Let's move. Just kidding, Let's do Legend of Zelda. Okay. Let's do it. It worked. Again. What about GoldenEye? Hell yeah. Yes. Okay. Let's hack. It worked. Call me some. Hello, that guy. Come on, super hack, yes. Jeg håper dere likte den lille videoen her. Hvis dere synes det var morsomt, trykk gjerne liker og del med vennene dine. Og hvis du vil se flere slike videoer, husk å kommentere den nedenfor, så snakkes vi.